Her er det fortsatt oppgave etter kurset i brøkregning, en YouTube-kurset, og vi kommer til oppgave 8. Utvid brøkene under med 4. A, 3 sjudeler. Hvis de skal utvides med 4, så må du gange både teller og nevner med 4. Så du får 3 ganger 4 og 7 ganger 4. 3 ganger 4 er 12, og 7 ganger 4 er 28. B. Der er det brøken 4 femdeler som skal utvides med 4. 4 ganger 4 og 5 ganger 4. 16 tjuedeler. På C. Der står det 6 elvedeler. Og den skal da også utvides med 4. 6 ganger 4 og 11 ganger 4. 6 ganger 4 er 24. 11 ganger 4 er 44. Så det var da oppgave 8. Kommer da til oppgave 9. Forkort brøken under. Hvis du får det til, så forkort det mest mulig. 8. Og da har vi kommet til 9. A. 12 45-deler. Så da må vi huske det her med faktorisering. Og vi bruker denne metoden. Kan 12 deles på 2? Ja, da får vi 6. Kan 6 deles på 2? Ja, da får vi 3. Kan 3 deles på 2? Nei, men det kan deles på 3, og da får vi 1. Så det her er da 2 ganger 2 ganger 3. 12. Og så er det å faktorisere 45 da. Ja. 45 kan ikke deles på 2, men det kan deles på 3, og da får vi 15. Som også kan deles på 3, og da får vi 5. Som kan deles på 5, og da får vi 1. Det her er da 3 ganger 3 ganger 5. Og det er bare de to tretallene som kan strykes her. 2 ganger 2 blir 4, og 3 ganger 5 blir 15. Så vi får 4 femtendeler på A. På B, der står det 8 attendeler. Ja, vi faktoriserer de to tallene. Vi kan ta 8 først. Det kan deles på 2, og da får vi 4. Som kan deles på 2, og da får vi 2. Deles på 2, og da får vi 1. Så det er 2 ganger 2 ganger 2. Så det er 18 da. 18 kan deles på 2, da får vi 9. Og det kan deles på 3, da får vi 3. Så kan deles på 3, og da får vi 1. Så det er 2 ganger 3 ganger 3. Da er det bare de to tallene der som kan strykes, så får vi 4 nideler som svar. C. 45 sekstideler. Fem først, det trenger vi ikke å ta, for det har vi her. Det er 3 ganger 3 ganger 5. Faktoriserer 60 da. Det kan deles på 2, da får vi 30. Det kan deles på 2, og da får vi 15. Som kan deles på 3, og da får vi 5. Som kan deles på 5, og da får vi 1. Så det er da 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. 3 kan strykes mot 3, og 5 kan strykes mot 5. Da får vi 3 firedeler som svar. Så til slutt D. Det kan jeg gjøre på neste sida. Her står det 120-360-deler. Ja, vi får faktorisere dem også. 120 delt på 2 er 60. Delt på 2 er 30. Delt på 2 er 15. Delt på 3 er 5. Og delt på 5 er 1. Så vi får 2 ganger 2 ganger 2 er ganger 5. På 120. Så har vi da 360. Det kan deles på 2, da får vi 180. Deles på 2, da får vi 90. Deles på 2, da får vi 45. Det kan deles på 3, da får vi 15. Det kan deles på 3, da får vi 5. Det kan deles på 5, og da får vi til slutt 1. Så den er 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 ganger 5. Så da ser vi at 5-erne kan strykes, 1-3-er kan strykes, og alle 2-erne kan strykes. Da ser du at hele telleren strøkker, og da blir det et tall igjen der.
Og hva står igjen i nevneren? Det står 3. Så det her det samme som en tredjedel. Det var da oppgave 9. Så vi til på oppgave 10. Pluss og minus når nevner han ulik. Og da var det... Hvordan gjorde man det da? 3 sjudeler pluss 4 femdeler. Jo, da var det at den første brøken skulle utvides med 5. Altså nevneren i den andre brøken. Og omvendt for den andre brøken, den skal utvides med 7, som er nevneren i den første brøken. Da får vi en felles nevner, altså samme nevner på de to brøkene. 3 ganger 5, 7 ganger 5. Pluss 4 ganger 7, 5 ganger 7. Så regner vi ut hva det her blir. 3 ganger 5 er 15. Og 7 ganger 5 er 35, det er fellesnevneren. Pluss 4 ganger 7 er 28. Og 5 ganger 7 er fortsatt 35. Så plusser vi sammen 15 og 28. Da får vi 38 pluss 5, som er 43. 43 er 35 deler. Nå er jo det en uekte brøk, så vi burde helst gjort den om til en hel. Hvis vi tar 35 fra 43, så har vi 8 igjen, og 8 35 deler. Dette er egentlig det beste svaret. Men det der, jeg godtar det. R parentes minus på den, og en stor R på den der. Ok, så er det på B. Ikke overraskende, så er det også her forskjellige nevnere, og her er det minus 6 sjudeler, minus 2 tredjedeler. Metoden er den samme, 6 ganger 3, 7 ganger 3, minus 2 ganger 7, 3 ganger 7, 6 ganger 3 er 18, 21 deler, minus 2 ganger 7 er 14, 21 deler. Da får vi det 18 minus 14, det er 4 21 deler. Og den kan vi ikke gjøre noe mer med. C. Da er det 8 9 deler, pluss 3 4 deler. Og da er det samme metoden, 8 ganger 4, 9 ganger 4, pluss 3 ganger 9, 4 ganger 9. 8 ganger 4 er 32. 9 ganger 4 er 36. Pluss 3 ganger 9 er 27. Har vi på fortsatt 36, så er det 32 pluss 27, det blir 59. 36 deler, som også kan skrives som en hel. Og 23 36 deler.